glede og få lov til å gratulere Matti Ahtisaari med Nobels fredspris 2008. Matti Ahtisaari en fredsbygger. Han har gitt mange mennesker i mange land i hele verden håp. Han har bidratt til fred og viktige konflikter. Han bidro til Namibias selvstendighet på en fredelig måte. Han bidro til å forsøke på den blodige og langvarige konflikten i Arche. Og han var med på å spille en nøkkelrolle for å finne en løsning på Kosovo. Han en nær og god venn av Norge. Han har norske aner, og vi gleder oss veldig til å ta han imot her i Norge. Og Norge har gjennom mange år støttet også det arbeidet han gjør. Så det en stor glede å gratulere en fredsbygger med fredsprisen. Hva vil denne prisen gjøre? Det en anerkjennelse til det arbeidet som Matti Ahtisaari har gjort gjennom mange år. Det vil også gjøre at han får en velfortjent anerkjennelse. Det vil innebære at han kan spille en rolle i politikkerfrihet. Du enig i at Nobelkomiteen denne gangen har vært forsiktig? Dette jo ikke noe kontroversielt. Jeg mener Nobelkomiteen har gjort mange gode valg gjennom mange ulike valg opp gjennom flere år. Tidligere ble ofte Nobelkomiteen kritisert for at de valgte utradisjonelt, at de for eksempel gjorde miljø til en fredssak. Det mener jeg var riktig. Jeg mener at Al Gore for eksempel var en godt valg, en klok beslutning av Nobelkomiteen. Nå velger Nobelkomiteen en mer klassisk fredsmegler, en tradisjonelt fredsarbeid. Det jo i Nobelkomiteens beste tradisjon, og klart en oppfølging av det som har vært Nobelkomiteens oppgave. Så jeg vil gratulere Nobelkomiteen også med at de har gjort et godt valg. Du lettet over at ikke den siste eller sovjetiske prisen? Først og fremst jeg glad for at Matti Ahtisaari fikk prisen. Det en velfortjent pris til en mann som har vært på publikum og gått til mange mennesker i mange land. Da skal vi glede oss over det, og så det ikke noe å spekulere i kommentarer og vurdering av alternativet. Det Ahtisaaris innsats først og fremst i Indonesia i Aceh-provinsen du vil trekke fram? Det i hvert fall noe av det viktigste han har gjort. Det var en veldig lang, veldig blodig konflikt, og Matti Ahtisaari gjorde hovedoppgaven, eller spilte en nøkkelrolle i å forstyrre på den konflikten. Jeg besøkte selv Aceh-provinsen for 2 år siden, og da var man veldig klar over at Matti Ahtisaari var den mannen som bidro til fred der. Jeg husker det også en som ble rammet av tsunami, og det at han gjorde et fredsarbeid har vært viktig for mange, mange mennesker i Aceh. Det han personlig? Ja, det det, fordi jeg har hatt gleden av å snakke at det en veldig solid, sindig kvinne som en god diplomat, og som gjennom det har oppnådd en internasjonal fredsbygger og som gikk til å løse mange utenfor mange forskjellige steder i verden. Jeg kjenner han først og fremst gjennom samarbeidet med sosialdemokratiske han sosialdemokrat, han har vært deltatt i vårt samarbeid om andre år, så jeg kjenner han sosialdemokratiske samarbeid. Hva kan denne prisen bety for fredsbygger? Det en anerkjennelse til det å være fredsmekler, til det klassiske fredsmeklerarbeidet. Det mener jeg bra. Vi trenger mennesker som legger til rette for fred, som megler fred, og som bidrar til at det krigende parter kommer sammen og finner løsningene med fred. Du nevnte litt om egenskapen. Fordi han finner på fred, fordi han mener fred, og fordi han har gode menneskelige egenskaper til å få mennesker som har slåss, kriget, hatet hverandre i mange år til å sitte sammen, finne løsninger, fordi han lang erfaring. Så har han også lang erfaring fra konflikten, og det å håndtere konflikten også hele tiden løse konflikten. Og jeg tror grunnene selv ikke så veldig stor forskjell på å mekle løsningens internasjonale spørsmål, og det å finne løsninger på nasjonale spørsmål. Så det skal vi ikke som også ga uttrykk for at både han og den norske regjering var veldig godt fornøyd med at vi skulle til
Akisari, og han var som han hørte... So we today think the Prime Minister said about the Nobel Prize for candidate in this year, 2008, North, Oslo, Norway. You see, it's very simple and very friendly atmosphere here. People are interested about this and especially the journalists. And people seem peaceful and friendly, but only the police try to threaten me when the policemen come here. They afraid I contact the king. I often send a letter to the king and they try to prevent people sending letter to the king. At the King Castle, this is the King Castle. The Prime Minister sent to Denver, just said about the Prime Minister, about the Nobel Prize.